Mr. Smith besøker sin mor. Hun har slitt med et venøst leggsår i noen måneder. Men nylig har såret fått en sterk lukt og har blitt mer smertefullt. Så, hva kan problemet være? Infeksjon. Sårinfeksjon er mikroorganismers invasjon og spredning i et sår til et nivå som gir en lokal eller systemisk reaksjon hos mottaker. Hvordan oppdager du en infeksjon? Her er listen over tegn og symptomer som indikerer en sårinfeksjon. Sårbehandling tar lengre tid enn forventet. Økt smerte. Lukt. Sårområdet blir varmere. Får en økt mengde sløff i såret. 50% av kroniske sår er anslått å ha infeksjon. Det er ofte nødvendig med et klinisk blikk fra erfarent helsepersonell for å komme mikroorganismene til livs. Du trenger en effektiv behandling for å være garantert et godt resultat. Hva er løsningen? Askina Calgitrol produktsortimentet. Hvordan virker Calgitrol? Calgitrol er designet til å gi en kontrollert og vedvarende tilførsel av sølvioner til sårflaten. Frigjøring av sølvioner. Når Calgitrol-produktene kommer i kontakt med sårvæske, blir væsken absorbert inn i matriksen. Dette er etterfulgt av en utvidelse og mykgjøring av matriksen, som gjør at sølv- og kalsiumalginatmolekylene frigjør sølvionene til såret. Siden alginatmatriksen inneholder bundet vann, er det ikke nødvendig å fukte produktet før bruk. De antibakterielle effektene av sølvioner. Sølvioner har vist seg å ha en rekke bakteriedrepende egenskaper. De forstyrrer funksjonene til enzymer og proteiner som er viktige for bakterievekst. De påvirker strukturen i celleveggen direkte. Sølvionene forstyrrer cellens DNA og RNA ved å angripe proteinproduksjon og celledeling. Takket være kontrollert tilførsel av sølvioner med Askina Calgitrol i det venøse leggsåret til Mr. Smiths mor, ser man en reduksjon av infeksjonstegn i løpet av 2 uker. Askina Calgitrol produktsortimentet. Ingenting kan stoppe deg nå.